Tuller dere med meg? Nei, tuller ikke dette. Vi skal gjøre det. Det gjør ikke noe, det blir gult, da. Hva skal du gjøre den i kamerinn, da? Vi fester den i senga. Fester den fast i senga. Nei, ikke tull, da. Det er helt sant. Jeg tror ikke det her, da. Det er øye som ser, da. Det klikker, føler dere. Ja, altså, men jeg tror han sover, og så tror jeg håper han, nøkkelen hans pleier å ligge i samme stedet. Ja. Så kan vi snike oss inn, og så må vi bare surre, og så prøve å surre så mye som mulig før han våkner. Så her er jeg. Truly blind! Så jeg ringte to frisører, og begge sa han kommer til å bli helt oransje. Da drar vi! Det jeg er mest nervøs for er at han ikke sover. Magnus vet ikke hva... Vet ikke. Du ligner så sykt på nissen. Vet du at det... Den er tom, ikke han elsker igjen. Det vi har tenkt, Magnus, er at nå går vi inn i den hyggeligste tida av året. Jula. Og da kan ikke du se sånn her ut. Nei! Nei, seriøst. Nei, det ble ikke med Lida der. Ja, men ikke beveg deg nå. Den blir bare, går bare utover deg. Nei, for faen, det lukker, dritt! Går bare utover deg. Nei! Er dere seriøse, eller? Det her er jeg så spent på, men jeg føler at jeg ikke er det. Men det er faktisk det slemmeste dere har gjort. For nissen har ikke hår akkurat under lua. Så vi må bare ta det som er på midten. Nå er det dummeste jeg har hørt. Jeg vil ikke snakke. At du har noe på der, Mikkel. Du hadde det, ja. Du har jo her, ja. Ligg i ro nå, jeg vil ikke klippe deg i hodet. Skal jeg gjøre det? Er du helt tett? Ja, men vent litt, vi må samle deg i en hestehale, tror jeg, så vi bare får klippet rundt. Vent da. Vær forsiktig, Magnus. Du har spytt på deg, Magnus. Hold det sammen. Er det helt skjørt i hodet ditt? Vent da, Magnus! Jeg vil ikke klippe deg! Nei, så ikke gjør det da! Nei, jeg vil ikke klippe deg i huet! Ikke klipp plass her! Er det kødd, eller? Hva skjer opp her nå? Jeg vet hva! Det er jul! Ja, da skal vi være litt stille på noen rannsgang, ja! Han er hjemme alene! Ja, toget har gått. Jeg bare barberer hele... Er det frie tøller nå? Vet du ikke, sitte bare sånn der... Nå må det ligge i ro. Jeg gidder ikke å bry meg lenger, jeg. Ikke i øra. Sorry. Ok. Det er ikke lenge til du kan klippe deg løs, Magnus. Vil du ha det her? Du har mørkt hår, så jeg tenker kanskje 40 minutter. Da ligger du 25 minutter til, kanskje? Det er sånn humor. I don't expect everybody to understand. I'm dreaming of a white Christmas.
Det här var också bra. Jag ser som en gullerot. Nej, jag ser som Hulk Hogan. Så jämnt och fint. Det är ju inte nissen i det hela. Ja. Da ser vi sånn ut. Da det jeg standard fra nå. Morra til Magnus kom på besøk. Hei, Lis. Hei. Jeg skal bare si hei. På hvem da? Hæ? Hvem skal du hilse på? Da. Hæ? Dere. Skal du hilse på sønnen din? Jeg er ikke her, Anne. Han er her. Nei! Nei! Nei, Gud! Nei! Magnus! Du har ikke sett alt enda. Du ser leid deg ut. Du har ikke sett alt enda. Få se. Nei! Nei! Nei, nei! Nei, det går ikke an! Åh! Nei, Gud! Det ble ikke mer så lenge med. Nei, Gud, av meg! Nei! Får glemme! Ja, får glemme!